Ja, gratulerer med dagen. Takk for det. Fortell helga som du oppstår den. Nei, en bra helg. Det er to gode skirenn, og kult å avslutte med seier i dag. Det er gøy. Hva har vært utfordringen for deg frem til Beitostølen? Nei, det har vært å klare å ta steg i klassisk. Da. Jeg har vært en bedre skøyteløper enn klassisk løper, så jeg har jobbet mye med det. Og så fikk jeg ut et bra klassisk renn i går. Og det gjorde at jeg kunne senke skuldrene, og jeg skjønte at jeg var i god form. Så da var det veldig, ja, da skjønte jeg at jeg er i god form på klassisk, så kan jeg gå fort her i skøyting. Og da var det bare å senke skuldrene og gå med selvtillit, så det følte jeg at jeg gjorde i dag. Hva er målet for sesongen? Nei, jeg tar litt steg for steg. Jeg prøver å få gått så mye World Cup som mulig, og så drømmer jeg om å gå Tour de Ski da. Jeg tror det kan passe meg bra, og så får jeg bare se hvor godt jeg gjør det, men OL er selvfølgelig noe man drømmer om, men vi får bare se. Beste med Valdres og Beitostølen, hva er det? Hva sa du? Hva er det beste med Valdres og Beitostølen? Det er jo alltid fine arrangementer her da. Fint vær, og så er det veldig mange spente skiløpere, og så er det mye glede etter skirennene og folk som senker skuldrene, så det er alltid god stemning og mye bra, mye folk og familie og venner, så det er kult. Igjen, gratulerer med dagen og lykke til. Tusen takk.